da starter vi roadtrippen vår. Og vi starter roadtrippen med Kine, som dukka opp med. God tur, Norman Twins. Jeg skjønte ikke en skit. Takk, Kine. God tur. Tusen takk. Tusen takk. Så ses vi snart. Neida. Skal vi ta med oss den, eller? Eller skal du ha den tilbake igjen? Jeg behøver den ikke. Nei, da må vi ta den. Kjekt å ha. Kjekt å ha, kjekt å ha. Kjør bare. Jeg må jo si at jeg innrømmer at fullpakket bil. Jeg trodde ikke at vi hadde så mye bil. Vi får pakke den bedre etterpå. Det er plass til en hund og så en katt og sånn oppå der. Ja, ja, det er super plass at det. Det går fint. Men nå må dere nesten dra. Ja. Du ser plakaten i bakgrunnen. Men vi bør rekke båten allikevel, mener jeg. Ja, ja, det er ikke det jeg mener. Plokken er med. Nå drar vi på tur, folkens. Hallo! Er du på jobb også? Ja, ja, nå sitter de. Ja. Så bra. Dere skal på tur. Nå skal vi på roadtrip. Vi skal kjøre opp til Bergen. Til Bergen, ja. Ja, så det... Ja, ja. Foran, ja, vi skal stoppe et par steder først da, så ja. Sove et par netter før vi kommer fram. Ok, så det er ikke en... direkte i dag? Nei, så det synes vi egentlig er litt greit. Ja, ja, ja. For det... Kommer sånn på tur da. Ja, ja, ja. Så det blir veldig koselig, vi skal bare borte i 8 dager, så da... Ja da, så det blir bra. Jenter? Ja! Men dere får ha god helg. Like måte. Ha det! Hvorfor er jeg på følelsen at jeg vet hvem hun er? Så nå skal jeg begynne, for jeg har alltid på følelsen at jeg kjenner alle med oss. Og det gjør jeg! Det var ikke sånn, hun vet jeg det. Men det er ikke så mye. Det er ikke så store bølger der ute, ser du det så. Nei. Så jeg husker det kommer til å bli et sånt hav av folk i hvert fall. Nei, ja, det er kjekt. Roadtrippen starter offisielt nå, for nå kjører vi på båten. Skal vi tenke happy thoughts til Guro? Vi skal stå oppe! Vi skal stå oppe! Yay! Det er ikke mange folk som kjører på båten klokken 8 om morgenen. Så da kan vi stå oppe, da er Guro fornøyd. Egentlig jeg, og jeg hater å kjøre ned. Altså, ikke det at jeg liker, det er ikke det at jeg ikke liker å kjøre ned. Jeg liker ikke å være der nede. Det er vel egentlig... Du skal jo ikke være der nede. Nei, men altså, jeg synes det er bedre på en måte å gå opp herfra enn... nedi der. Ja. For det første så er det kortere vei, og for andre så ja, det tar jo... Ja, kortere vei, faktisk. Ja, men det er ikke så støffig, liksom. Herregud, det er ikke mange biler, altså. Ja, skal vi kjøre her, jeg? Du som peker. Bra, Guro, bra. Nei, ja. Vi må kanskje ta med oss pjokken opp, sånn at... Ja. Guro har smørt matpakke til oss. Jeg har fått med fiskepudding, ketchup og sennep. Og Guro spiser den tradisjonelle kalkun og ost. Med litt mager ost under. Det får vi. Uhu! Ok, kanskje ikke bare vi da, til hvitt. Skuff! Det er to fine her, tror jeg. Da er vi i Horten! Ikke det at det betyr så veldig mye, for vi skal ikke være her. Nei, vi gikk ikke ut da. Vi må som alltid ha GPS. Start en vei beskrivelse til Bø Sommerland. Takk, Bø Sommerland. Hvorfor har jeg sånn rar? Ta første avkjøring i rundkjøringen ut på Rustabrygga. Det er som Gud sier, vi leker følgebil til denne her. For det første, jeg hater å ligge bak sånne biler som det her, takket være Final Destination 2 eller 3 eller hvem av dem det var. Men vi har nå ligget bak den bilen her ganske lenge, og den skulle selvfølgelig mot Bø. For noe annet ville vært kjempedumt. Og det er ikke muligheter for å kjøre forbi her, folkens.
det var ikke mulighet til å kjøre forbi stad heller, men det biler som tydeligvis driter i livet sin og bare kjører. Vi trenger en liten snacks, så vi har åpnet Urban Fruit, mango, biter eller hva man skal kalle det. Sånn her ser det ut oppi, så det så ikke nødvendigvis veldig godt ut, men... Hva er det du holder på med? Jeg? Nei, det er bakover, så er det folk som kjører forbi. Kjører forbi? Ja, kjører forbi biler her. Ok. Lurt. Ja, så de ser da, altså... Jeg får jo ikke vise det. De ser sånn ut. Vær så god, Grå. Smaker litt som en sånn griseskinn, men ok. Vi ligger fortsatt bak tømmerstokken nå, tar på seg. Skulle du ikke inn til Norta Dugu, eller? Er det noe som for noe? Steinbergveien. Men herregud, det står da ikke veinavn her, da. Men det var jo ikke noe til venstre, så, eller høyre med noe. Så det var jo ikke der vi skulle. Etter 900 meter, ta den andre avkjørselen i rundkjøringen. Det er det. 34. Men bilen foran oss har kjørt langt. Ok, den sjekkes bil. Ja. Så, men det som skjer da når vi, ber, når vi lar jokken ta seg av navigeringen, er jo det at vi kjører selvfølgelig feil. Ja. Så vi hadde vært på veien, eller vi hadde vært på reise en time og allerede kjørt feil. Yes! Så vi kommer frem til Bø cirka 20 minutter senere enn det vi egentlig skulle. Men sånn skjer. Jokken skjerpings med kartet ut. Dette har vi ikke tid til. Nei. Det er utrolig fint her vi kjører nå. Veldig mye sånn grønne åkrer og fjell og... Kjører inn på campingen da. Så nå kjørte vi forbi Lystang camping, eller Lystang, eller hva som man sier det. Så vi skal være på den veien her i 15 kilometer til, og så skal vi svinge til høyre. Si fra til kjæresten at vi har kommet frem. Ja. Eller kommet frem og kommet frem, men... Bø-senteret. Nei, vi har brukt den på telefonen min, fordi at vi glemte å ta på den til Alexander, og så... brukte vi den tid, men det var så koselig å møte Benedikte, da. Tid for en liten matbit. Vi var på Meny og kjøpte noe mac and cheese eller et eller annet. Åh, det lukta fantastisk godt. Jeg må ha gaffel en gang vi spiser med hendene. Nei, jeg trodde det skulle lukte da. Mm. Mm, nom, nom, nom. Men jeg tror det er varmt. Ikke sånn kjempevarmt. Ok, sånn ja. Sør du clean? Jeg gjør mulig, ja. Da har vi vært i Bø. Her var det utrolig koselig. Jeg husker... Sånn ja. Og så hikker jeg. Jeg husker ingenting av den byen her. Jeg vet jeg har vært i Bø i Sommerland. Nei. Jo, det er det de heter, er det ikke det? Du har vært i Sommerland i Bø, ja. Det er ikke så vanskelig, skjønner du. Neida. Jeg hikker. Wow! Ja. Ok, nå synes jeg synd på de som sitter og ser på den byen. Her. Nei, nei, men vi har truffet Benedikte, og det var så utrolig koselig. Vi har nettopp startet på den turen her, men allerede så har vi et høydepunkt. For det var så utrolig koselig å treffe henne, og
Vi fikk også treffe mammaen hennes, og det alltid gøy å treffe mødrene til folk siden det liksom Mamma Norway Twins jo en så stor del av det her, så det morsomt å treffe mødrene deres også. Men hun var så utrolig fin i dag, for at hun skulle i bursdag rett etter at hun hadde treffet oss. Så... Truffet oss? Det er virkelig ikke så vanskelig. Neida, det er vanskelig å prate i dag tydeligvis. Det er fint ikke jeg skal vlogge eller noe sånt da. Ja. Men nå skal vi videre til et kjøpesenter som heter Downtown i Porsgrunn. Vi skal bare ta en time å kjøre. Så ja, vi krysser fingrene for at det bare tar en time, og at ikke liksom GPS-en nå tar, men nå bruker vi Guro sin GPS. Og hun ja. Er mye bedre enn min GPS. Det er en damestemme, så kom med forslag på hva vi kan kalle henne, for hun kommer til å bli mye brukt fremover. Og jeg husker dama på GPS-en til eksen min, hun het Linda. Hun døpte vi Linda. Hun het Linda Kilometers. Yes. Så hvis dere har noen forslag til hva vi kan kalle GPS-stemmen, så kom med dem i kommentarene på vloggen. Fordi at vi må jo alltid gi navn til ting. Bare litt sånn kronglet vei da, eller? Eller ikke kronglet, det var ikke det jeg skulle si. Svingete, mente jeg. Akkurat nå så føler jeg at vi skal hjem til noen. Neida, men vi kjører riktig og følger GPS-en. Ja, ja. Mm. Herregud, det er så fint her. Vi får se bra. Men det er snø på veien! Neida! Hva er det da? Ja, nei, de vet jo ikke jeg da. Det ser jo ut som snø. Ja, men mest sannsynligvis ikke grå. Jo, jo, men altså, jeg skjønner at det ikke er snø, men se der da. Nei, det var ikke det. Det var en dårlig eksempel. Men det ser jo ut som det er snø som har dettet av en bil. Kanskje det er sånn kunstsnø. Kunstsnø, så trampsporten har mistet litt snø. Ja. Han er liksom bakkebygget enda, for jeg føler seg her. Du måtte stoppe fordi bommen går opp. Det var sånn type bru, ting. Ja. Bru. Ja. Ikke bom. Velkommen til vloggen med Guro rett på Pia. Holy crap, det ser skikkelig ekkelt ut. Hadde vi vært i actionfilm nå, så hadde vi bare løpt opp der, og så hengt av kanten. Altså, vi måtte jo ha hatt en grunn. Vi hadde ikke gjort det bare for morgens skyld. Nei, nei, vi hadde selvfølgelig hatt bad guys etter oss. Oh. Vi måtte slippe gjennom en seilbåt. Det var det som var tingen. Guro synes dette ble veldig spesielt. Ja, men det her var dritgøy. Og så liksom veien bare sånn, ikke sant? Ja, men det var jo sånn på kanalbrua før også. Ja, Pia. Det var lenge før vi ble født. Så det kan du ikke si, for det har vi aldri opplevd. Hæ? Nei, jeg tror ikke vi har opplevd det. Har du det? Jeg tror den gjorde det mens vi... Du husker så sykt mye mer enn meg. Har du levd et liv tidligere eller noe? Ja, for det er litt morsomt også. Altså, jeg mener å huske at det ikke hadde gitt seg når vi ble født, men jeg kan ta feil. Jeg tror det at det er det andre livet ditt. Ok, da er det andre livet mitt. Kjekt å ha. Kjekt å ha samlet på dem, eller? Selvfølgelig må man samle på liv. Og så åpner vi bommen da. Åh, Guro, ikke vær utålmodig. Ikke utålmodig, jeg er tålmodig som en såpe. Det var den beste, det var den beste! Kom igjen, gutt. Jeg får Guro slutter å være tålmodig som en såpe. Men en såpe har ikke endt til denne. Gjorde du? Ja. Altså, de er jo trange liksom sånn foran her. Men så tenker jeg det kan hende at de vier seg ut litt. Ja. For det er stoffsko, liksom. 37 sko. Hva skjer da? Ja, men de sa det på det startkurset mitt også. At du går ned i fotstørrelsen også, liksom. Ja, men det er, altså, for det er jo ikke noe rart, for beina dine blir jo tynnere oppå her, for eksempel. Vi har funnet Home & Cottage butikk. Tydeligvis er det fast for de butikkene at det skal være sånn stilig rundt der den maten står. Ja. Her er det mye te.
Hva har du funnet igjen? Frozen yoghurt. Jeg tok litt sjokolade og vanilje. Pia tok pink lemonade, var det den her? Mm. Denne fikk helt illa på etter at Claudia sa jeg måtte smake den. Mm. Og så er det pistasje. Det var fin. Jeg likte den. Det er veldig nice. Jeg skal bare prøve den andre også. Ja, den var fin. Men jeg synes jo kanskje den andre var litt finere. Ja, men jeg liker liksom... Blir den der litt sånn veldig sånn sommer, pluss at den her var lenger da. Ja, og den der er litt mer sånn hverdagsstil, liksom sånn ha på seg på jobb type ting. Ja, den kan jeg liksom ha på meg på jobb og alt. Ja. Kanskje jeg likte den her best. Ja. Kanskje jeg liker det. Og den var kjempefin. Ja, hvis jeg liker... Litt usikker på henne. Ja, hvis ikke du liker den, så må du... Altså, jeg likte den, men jeg bare vet ikke. Jeg tror ikke jeg hadde... Du tror ikke du hadde brukt den? Nei. Nei, men da er det ikke nødvendig å kjøpe den heller. Jeg tror alltid jeg hadde liksom kommet opp med en unnskyldning til å ikke ha på meg. Ja. Morgen! Jeg er overraskende nok mer sminka nå enn jeg var når jeg gikk inn på kjøpesenteret, fordi at vi gikk inn på... The Body Shop, og hun som jobbet der, hun greip tak i meg og ba, «Åh, jeg skal sminke deg!» Og så ble jeg bare satt ned i en stol, og så før vi stod av det, så hadde jeg liksom BB-cream og pudder og øyenskygge og eyeliner og mascara og sånne ting. Men den BB-creamen virket jo veldig bra. Vi har kjøpt BB-creamen, og så kjøpte jeg mascaraen hun brukte på meg, for den var også veldig god. Og så god. Jeg har ikke smakt på den. Den var smaker så bra. Veldig bra. Og så har Pia kjøpt seg en leppestift derfra. Yes. Så det blir det første Body Shop sminka vi eier faktisk. Yep. Men jeg har hatt lyst til å prøve det ganske lenge, så jeg var veldig glad for at hun prøvde det på meg. Ja, jeg har hatt veldig lyst til å prøve Body Shop leppestifter nå uendelig lang tid. Vi vil jo egentlig ikke snakke så veldig mye om hva vi har kjøpt, for det kommer innkjøpsvideo selvfølgelig. Spoiler alert! Men jeg ser jo at sminka mi er, altså det syns at det her er gjort på 5 minutter, for å si det sånn. Jeg er litt sånn gulbrun overalt og... Ting, men... Ja, men det ser ikke så ille ut, sånn som øya dine for eksempel da. Mm. Ser veldig fint ut når du har øya oppe, men hvis du ser ned og du lukker en øya, så ser du på en måte hvor slurvete det var. Ja, så, men, det var i hvert fall morsomt da, og hun var veldig hyggelig hun som gjorde det. Det var liksom ikke noe jeg kunne filme, fordi at for det første så var jo hun der, og hun ville sikkert kanskje ikke på kamera, og hun fløy litt frem og tilbake fordi hun måtte hjelpe andre kunder og sånn, så... Men det var morsomt da. Jeg liker å bli sminket. Nå kjører vi inn i Bamble. Bamble. Der ligger Skatelle. Her har jeg vært en del faktisk. Her var jeg sommer. Nå har vi faktisk stoppet i Grimstad. René, vi er i Grimstad. Er vi det? Ja, så å si. Vi er så å si i Grimstad. Okay. Vi måtte stoppe litt, fordi for det første, Guru er veldig trøtt. Og så tror jeg hun trenger å strekke litt på bena. Eller? Ja. Etterpå. Etterpå. Skal jeg sove først? Jeg vet ikke om jeg kommer til å klare å sove her. Oh. Jeg tror ikke det kommer til å bli noe problem for Guru. Men får du holde vakt da, så skal jeg sove. Holde vakt? Etter hvem, spør jeg nå? Jeg vet ikke. Det er som jeg sa til Guru, at denne vloggen her blir litt sånn som Harry Potter and the Deathly Hallows part 1. Det er bare reising, men sånn skjer. Ja, men altså, det irriterer meg, for det er jo egentlig bare en halvtime igjen til vi er fremme nå. Men ja, men det er, det er viktig å stoppe. Hvis du er trøtt, så må vi stoppe. Ja, og så må jeg tisse også. Ja. Livet er fælt. I Norway Twins bilen for tiden. Men det er jo bensinstasjon rett der borte. Og sånn, så det her går fint. Yes, så da skal jeg holde vakt, og så skal Guru sove litt. Du trenger jo ikke å holde vakt. Det var du som sa jeg måtte holde vakt. Ja, det er jo ikke, altså jeg var ikke seriøs. Så veldig langt unna av hotellet. Det er 11 minutter igjen å kjøre. Yay! Så det er ikke så gærent. Oi, der er dyreparken! Ja. Kult! Og jeg
våken igjen. Takk og lov for det, for siden vi på veien. Ja. Men jeg lover, vi dro ikke tilbake på veien før Guro var våken. Nei. Men en viktig, viktig ting, folkens. Dere trøtt å kjøre bil, så stopp og sov en halvtime, et kvarter hjelper til og med. Ja. Guro sov i 20 minutter. Ja. Pjokken fortsatt våken. Han sov litt, han nå. Han har egentlig bare hengt og dinglet i vinduet. Ja. Men så han har tatt det helt med ro siden vi dro fra Porsgrunn. Men det greit det også. Han sov ikke så veldig mye natt, for han gledet seg så fælt, så da... Ja. Ja, det greit å komme fram og liksom bare ta det med ro nå resten av kvelden. Gå litt rundt, titte. Få sjekka inn, ta en varsin runde i Kristiansand og se... Vi har lyst til å gå og se om vi finner en restaurant som heter Herlige Land, som jeg fikk tips om på Snapchat, om at vi burde prøve å spise på. For de hadde veldig god sånn scampi taco, eller taco med scampi, eller hva man skal si. Grim, legger du merke til at jeg sier scampi? Så vidt vi har skjønt, så ligger den bare 7 minutter gåavstand fra hotellet, og det skal vi klare. Nei, så en sovende Guro endte opp på alle sosiale medier. Ja, ja, men da sprer vi budskapet om å ta lur hvis du blir trøtt når du kjører bil, så det er bra. Så... Det var... Nei, jeg satt og holdt vakt, jeg. Jeg fikk beskjed av Guro om at jeg måtte holde vakt. Og det gjorde jeg, for jeg, tingen var at jeg var drittrøtt og sleit skikkelig med å holde meg våken når vi, på en måte før vi stoppa. Det var vel egentlig jeg som kommenterte at jeg var trøtt først. Og da ville Guro stoppe siden hun var redd for at hvis jeg sovna på en måte var det at ikke jeg da kunne holde henne med selskap da. Men så fort vi stoppa så var jo jeg våken, så det var jo greit. Jeg er skikkelig spent på hotellrommet egentlig, for det er jo, altså det er jo bare sånn billig hotell, så det er jo ikke noe sånn der, jeg forventer ikke noe sånn kjempehøy standard egentlig. Nei. Men det blir jo spennende å se liksom hvordan det er. Ja. Så vi får se. Vi får se, vi får se. 5 minutter igjen. Vi har fortsatt på GPS-en på telefonen til Guro. Jeg tror ikke vi skal gå for det å kjøre uten GPS, ja, altså. For å være rett ærlig. Hvordan skru den når vi vet at det rett fremme i så som lenge, men... 100 meter dit du fremme, ok, da når terrengen ikke mer. Jeg skjønner ikke hvordan vi skal klare å ta den veien. Eller er det det at vi skal fortsette den veien? Det er det kanskje. Jeg vet ikke. Nei, ikke jeg heller. Men det gjenstår jo å se. Jeg er ikke den beste til å tyde GPS heller, skjønner du. 600 meter, hold til venstre ved veiskillet. Ja, da skal du ikke til venstre. Ja, altså vi skal ikke av her da, må du. Nei. Er det det hun mener? Helt sikkert. Enda en bom! Her betaler vi 14 kroner. Hold til venstre ved veiskillet. Ja. Ja, vi skal fortsette rett frem. Herregud, kan man ikke bare si det, da? Herregud, jeg er svart. Det var skikkelig stilig hus. Nå er det begynner med skiltet til Stavanger, ja. Det skal vi kjøre i morgen. Ja, dit skal vi i morgen. Jeg vet ikke hvordan dialekt jeg prøvde meg på det. Feil var det, i hvert fall. Da skal vi. Om 150 meter, ta tredje avkjøring i rundkjøringen. Nå blir Guro glad, hun skal mot sentrum. Ja. Budget Hotels. Ja, da skal vi dit da. Jeg står det at vi er fremme nå, liksom? Om ett minutt. Ja, så skal vi dit da. Ja. Det var pittelite, ikke... for å si sånn. This is going to be interesting! Det er plass til vårs, og så er det fullt. Ja, inn her, ja, kanskje? Er det her hotellet? For det var ikke så mye her. Da finner jeg en parkeringsplass, det er det masse her, så må vi bare betale for parkeringen. Hvor betaler vi for? Rett bak oss. Rett bak oss? Framme! Åh, det skal bli deilig å ikke sitte noe mer i bil nå. Herregud, er det mulig? Altså, jeg og Guro elsker å kjøre bil, men det er innimellom som blir sånn der, i stedet når vi var inne på bensinstasjonen og tisset og sånn, det var så deilig å strekke på beina at det var... Åh! Det blir snagg og fint i kveld. Ja, da.
Vet du hva det minner meg om? Lugar? Nei, sånn som vi bodde på Almsenteret. Ikke noe, men se hvor jeg fant kroppen. Hvorfor er det? Grim kinamat. Altså, jeg tenker jo at kanskje det hadde vært godt i dag, da. Ja, det var det jeg tenkte også. I stedet for å hjelpe til, så blir vi. Jeg begynte det, ja. Veldig viktig å ha med det her i bloggen, at vi blir på senga. Ja. Så her skal vi bo, ja. By not. Oi, sånn, ja, her er det terskel. Ikke snurp. Til og med når vi går, skal vi følge ikke. Jeg vet hvem det blir opp. Jeg synes ikke i det hele tatt. Men litt den parken her. Så sånn var det rett oppe her. Men det var jo akkurat 7 minutter. Synes jeg. Kommer an på hvor sakte du går. Stabil og kontrollert filming. Hva er det du holder på nå? Jeg stabiliserer det. Var det god mat? Ja. Det er bra. Kjempegod mat. Se, kiks. Se, kiks. Hva skjer nå? Du går inn på meg. Jeg er mett. Men det er så verdt det. Mett og trett. Føles litt sånn. Og så har vi gått gjennom gågata og innsett det at det er dumt at det er søndag i morgen. Jeg ser på det lille, lille hotellet vårt. Ja, da må jeg peke litt på dem da. Jeg stoppet midt i vei nå, for det er jo alltid veldig fint. Her bor vi. Det er så lite. Jeg synes det er helt genialt, jeg. Fotografen. Vi skal også gratulere Elise med dagen. Gratulerer med dagen. Så vi hadde fått Snapchat, så da gjør vi det. Siden i dag er liksom siste dagen som vi hilser før ferien, alt oppi. Gratulerer med dagen, Elise. Håper du får en kjempefin dag. Fy fader, for en middag vi nettopp har spist. Det var imponerende, så beklager. Jeg husker ikke hvem av dere det var som foreslo Herlig Land og tacoen med Scampi på Snapchat, men tusen takk, for dette det var sånn life-changing. Nå er vi så utrolig trøtte, klokka 9:30 bare, men vi lurer på om vi skal ta oss og redigere vloggen, og så gå og legge oss. Vi skal hilse til Nadia. Hva er det? Fra Dølemo. Nadia fra Dølemo. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Nå når vi er på ferie så kommer vi ikke til å hilse til noen i vloggen og sånne ting, og det er ikke for å være frekke eller for å være idioter, men det blir bare for at nå skal vi ha ferie, og det kan plutselig så glemmer vi noen fordi at vi ser en kommentar, så vi får heller begynne med hilsingen igjen når vi kommer hjem. Men da sier vi tusen takk for i dag. Første roadtrip-dagen er over. Og vi har 43 klipp å redigere til bloggen, så vi skal bare sette i gang. Men vi ses i morgen for dag 2, da drar vi til Stavanger.
En annen ting, vi er nødt til å nevne Helene. Også navnet. Igjen så har jeg og Guro feila på our manners. Mamma hadde blitt skamfull. Hadde hun vært der? Forresten, hadde mamma vært der, så hadde mamma spurt om navnet. Helene. Når vi spiste middag i dag, så kom Helene bort og sa hei, og det syns vi var så utrolig koselig. Det er noe helt spesielt når vi får møte dere som ser på videoene våre, og det var utrolig koselig at hun kom bort og sa hei, så tusen takk til det. Og vi skal absolutt sjekke ut YouTube-kanalen din, for det er alltid gøy å finne flere å abonnere på. Men nå sier vi natta. Sa jeg natta i stad også, kanskje? Det er gøy. Nei, men vi sier natta igjen, vi. Natta!